Hvor mange sanger har vi laget egentlig? Men du gir det aldri ut. Det er ikke det som brekker alle bøyer. Jeg er en krigersjef. Jeg ser veien gjennom mine øyne. Hvorfor har du ikke sagt at du skal flytte inn med Sofie? Det er ikke sikkert at vi skal det. Hva skriver du? Tekster, musikk, rap. En som heter over alle høyer. Går ut ifra, det er sånn det er. Hva er greia med deg og hun er Zoe? Har du ligget med henne? Hva er det som er problemet egentlig? Det er skip mot vennene mine. Det er flaut. De snakker bare om parting hele tiden. Parmiddag. Ja, vi er jo et par. Du sluker all energien som et sort hull. Ingen stoler på det som et tomt gulv. Du mangler svarene som sway. Prøv det slide som går inn i peltro. Men du er ikke rett, though. I alle relasjoner så er det en som dør fra den andre.